God morgen. It's good to be with you again. Det godt å være sammen igjen. And what a wonderful day yesterday Og was. for en fantastisk dag det var i går. The singing last night was beautiful. Sangen i går var nydelig. The praise that was lifted up by so many people was incredible. Og lovsangen som ble løftet opp av så mange folk var helt utrolig. The families and their stories were powerful and vulnerable. Familiene sine historier var sterke og sårbare. And I hope the workshops that you attended were informative for you. Jeg håper at verkstedene dere var med på var informerte dere mye. And most of all, I hope the people you have met have been encouraging to you. Og mest av alt så håper jeg at de folkene du har møtt har vært oppmuntrende for deg. There's lots of work to do, Det veldig mye arbeid å gjøre. but there are lots of us to do this work together. Men det mange å gjøre det sammen med. In my talk yesterday, I shared one picture of belonging. I går, i det jeg sa i går, så delte jeg et bilde av tilhørighet. Can you translate Yeah, that? it's okay. There we go. Right. I wanted to share a picture of how people with disabilities and their families described belonging. Jeg ville vise dere et bilde av hvordan folk med funksjonshemming beskriver tilhørighet. They talked about the importance of being present, Og vi snakket om viktigheten av nærvær, of being invited, og av å være invitert, of being welcomed warmly, å være ønsket velkommen varmt, of being known personally, å være kjent personlig, of being accepted unconditionally, av å være akseptert uten forbehold, of being supported generously, av å bli støttet på en generøs måte, of being cared for deeply, av å bli tatt vare på dypt, of being befriended, av å få venner, of being needed, av at det behov for en, and most of all, through all of those, og mest av alt gjennom alle disse, to be loved deeply. å være elsket dypt. That's a portrait that we can aspire to, that we can work towards. Det et bilde som vi kan ta oss og arbeide mot. I hope when I presented that yesterday Jeg håper da jeg presenterte dette i går, that you saw aspects of your own church on that screen. at dere så noen aspekter fra deres hjemmekirke. But I also suspect you saw places you could go further or deeper. Men jeg mistenker jo at dere så steder der dere kunne gå dypere inn. There are many churches known for their belonging, Det mange kirker som kjent for deres tilhørighet. but there are many, many more that should be known for their belonging. Men det veldig mange flere som burde være kjent for deres tilhørighet. So my challenge for you yesterday and today Så utfordringen min i går og i dag is to go deeper and to step into relationships with people who are on the margins. det å gå et steg videre og gå dypere inn i forholdet til folk som i ytterkanten. And so this morning I'd like to share one more visual that will help stir your thinking. Og i dag så vil jeg presentere et annet bilde som kanskje vil hjelpe å røre opp i måten dere tenker på. The pictures will look much like you saw yesterday, Bildet vil ligne ganske mye på det bildet vi så i går. but I want to talk about them in a somewhat different way. Men jeg vil snakke om det på en litt annen måte. Now, when I was in elementary school, Da jeg var i barneskolen, my teachers made me diagram sentences. så fikk læreren mine til å lære meg grammatikk. This is where you had to identify the noun and the verb and the adjective in a sentence. Vi måtte identifisere substantiv, verb og adjektiv i setninger. Did your teachers make you do the same thing? Fikk lærerne dere til å gjøre det samme? It's a cruel, cruel process. Det en veldig, veldig stygg prosess. One of those parts of speech that we learned was called a preposition. En av de tingene vi lærte, det var preposisjoner. And a preposition demonstrates the relationship between two things. Og preposisjonen den viser oss relasjonen mellom to ting. It turns out that prepositions matter when we talk about ministry. Det viser seg at preposisjonene betyr noe når vi snakker om menighetsarbeid. And I want you to notice how our relationships change Og jeg vil vise hvordan våre forhold endrer seg as we move further and deeper as a church. når vi går videre og dypere som en kirke. Right now, much of what happens in churches and even in seminaries, Akkurat nå mye av det som skjer i kirke og også i teologiske utdanningssteder, it still happens apart from people with det disabilities. skjer adskilt fra folk med funksjonshemming. As churches begin to respond differently, Og ettersom kirke begynner å respondere forskjellig, they sometimes begin establishing ministries
to people with så begynner de disabilities. å lage menighetsarbeid for folk med funksjonshemming. Maybe they start to extend those invitations I talked about yesterday. De begynner å gi invitasjoner som jeg snakket om I går. They open up their doors, De åpner dørene, and ministry among people with disabilities takes Yeah. place. og det finner sted arbeid blant mennesker med funksjonshemming. If they're committed to inclusion Og hvis de har bestemt seg for å inkludere, and they provide individualized supports, og de gir individuell støtte, that makes ministry with people with disabilities possible. så gjør det arbeid med mennesker med funksjonshemming mulig. And churches that do ministry with people with disabilities for a long time Og menigheter som har arbeid med mennesker med funksjonshemming I en lang tid, they start talking about ministry by people with de disabilities. begynner å snakke om menighetsarbeid av mennesker med funksjonshemming. Do you see how important that preposition is? Ser dere hvor viktige disse preposisjonene We go from ministry apart from Vi går fra menighetsarbeid adskilt fra, to ministry to til menighetsarbeid for, to ministry among så blant, to ministry with menighetsarbeid med, to ministry by people til with disabilities. menighetsarbeid av mennesker med funksjonshemming. And so I invite you to reflect on those pictures that you see on the Så jeg screen. ønsker å invitere dere til å reflektere over disse forskjellige bildene. Which reflects your church right now? Hvilken reflekterer din kirke akkurat nå? Well, let's begin with ministry apart from people with disabilities. As is true in so many other areas of society, Jeg tror at akkurat som det sant I så mange områder I samfunnet, the response of churches to the inclusion of people with disabilities, så vil responsen I forhold til inkludering av mennesker med funksjonshemninger, it has sometimes been wonderful and sometimes sad. noen ganger har de vært kjempefine, og andre ganger har de vært sørgelige. In far too many churches that I visit, I alt for mange kirker som jeg besøker, so many aspects of church life, så det så mange aspekter av kirkelivet well, they happen apart from people with som disabilities. skjer adskilt fra folk med funksjonshemming. They're not in our worship services. De ikke I gudstjenestene. They're excluded from our religious education. De ekskludert fra undervisninga. They're not part of our youth programs. De ikke del av ungdomsprogrammet. They're missing from church leadership teams. De ikke I lederskapet. They're not at our potluck dinners. Do you have potluck dinners? De ikke I sånne sop-i-hop-middag. Har vi sånne middag her, potluck dinners? You should have potluck Dere dinners. bør ha sånne middag. My point is that people with disabilities are too often missing. Poenget mitt at for ofte så mennesker med funksjonshemninger ikke til stede. And as you heard yesterday, the church is called to do better. Og som dere hørte I går, kirka kalt til å gjøre bedre. There can be no separate church for people with disabilities. Det kan ikke være noen separate kirke for mennesker med This funksjonshemninger. model of ministry has to go away. Denne modellen av menighetsarbeid må forsvinne. There are many different barriers that sometimes lead to ministry apart from people with disabilities. Det mange barrierer som gjør at mennesker med utviklingshemming ikke kan ta del I kirka. And I'd like to walk through just a few of the most common barriers. Og jeg har lyst til å gå gjennom noen av de mest vanlige barrierene. Each has a different response. Alle har en litt forskjellig respons. For example, there are barriers of awareness in churches. For eksempel så handler det barrierer om bevissthet. They simply overlook the presence of people with disabilities in their communities. De ser rett og slett forbi at det der finnes mennesker med utviklingshemming I deres kirke. I hear the phrase, "We just never thought about it." Jeg hører setninger, vi har rett og slett ikke tenkt på det. Right? People are just overlooked. Folk blir oversett. And when they're overlooked, we forget to extend those invitations. Og når de oversett, så glemmer vi å invitere dem. Likewise, there can be architectural barriers, På samme måte så kan det være arkitektoniske barrierer. things that keep people from getting into the church.
ting som holder folk fra å komme inn I kirka, or participating in all the activities that a church offers. eller til å ta del I alle aktivitetene som kirka har. The absence of ramps to a building. Fravær av rampe inn I bygget. The absence of pew cuts that create space for people who use wheelchairs. Fravær av at vi har litt kortere kirkebenker så at det plass. The absence of an accessible bathroom or restroom. Fravær av tilgjengelige toaletter. These continue to be problematic. Dette fortsetter å være et problem. There's a saying we hear in the States, if you can't go, you won't go. Det en måte vi sier det på I USA, hvis du ikke kan gå, så går du ikke. Meaning if you can't go to the bathroom, you're not going to go to an activity, right? Og det betyr at hvis ikke du kan gå til toalettet, så kommer du heller ikke på det andre. Historically, we have not always designed our churches with all of our community in mind. Historisk så har vi ikke konstruert kirken vår med hele menigheten I tankene. We've thought too narrowly about who we expect to come in. Vi var for nærsynte I forhold til hvem vi tenkte skulle komme inn. Many years ago at a church conference, For mange år siden på en kirkekonferanse, I shared a picture of what I thought was the most inaccessible church in the whole world. så delte jeg et bilde av den kirka som jeg tenkte var den mest utilgjengelige kirka I hele verden. And then soon after, people began to email me pictures of churches that were even more inaccessible. Og etterpå det så var det mange som sendte bilder av kirker som var enda mer utilgjengelige. Like this one in Germany. Som denne I Tyskland. It's built into the side of a mountain. Det bygd inn I fjellsida. It has thousands of steps before you can get to Det it. tusenvis av trappetrinn for å komme inn. And then someone sent me this church in Italy, Så sendte noen bilder av denne kirka I Italia. which takes inaccessibility to new heights. Og den tar utilgjengelighet til nye høyder. And finally, someone sent me the most inaccessible Og church. til slutt så sendte noen det bildet av den mest utilgjengelige kirka. Technically, it's a monastery, Teknisk så det et kloster. and one man lives there, Og det en mann som bor der. but you get the point. Men dere forstår poenget. These pictures always get laughs, Disse bildene gir alltid latter. I think because they're so exaggerated. Fordi at de så overdrevne. But don't subtler barriers send the very same messages? Men sender ikke mer subtile barrierer akkurat det samme beskjeden. What do our buildings communicate about our theology? Hva kommuniserer våre bygg om vår teologi? What do they say about who we expect will be part of our church Hva community? sier de om hvem vi forventer skal komme og være del av vår kirke? Look at these beautiful church doors. Se på disse nydelige kirkedørene. But what do those steps say to someone who has a mobility impairment? Men hva sier trappa til de som har vanskelig for å bevege seg? What about the pulpit that someone can't get to? Hva med prekestolen som noen ikke kommer opp på? Or the classroom that's inaccessible? Eller klasserommet som ikke det går an å komme inn I? Or the curriculum that only works for some children? Eller temaene som bare passer for noen barn? Does where we gather and how we gather Handler hvor vi møtes og hvordan vi møtes? Does it suggest we think about our community too narrowly? Foreslår det at vi tenker for nært om, eller nærsynt om hvem vi forventer skal komme? Even if it's accidental or inadvertent, Selv om det noe som uforvarende. there are many accessibility checklists that churches can use. Det mange sånn tilgjengelighetssjekklister som finnes. And it helps you think about the accessibility of your buildings. Og det kan være en hjelp til å tenke på tilgjengeligheten I din kirke. I've put some links to some free examples in your handouts. Og det noen linker til forskjellige sånne steder så I papirene dere har fått. So barriers of awareness and architecture are often very common. Så barrierer som handler om bevissthet og arkitektur ganske vanlige. But even when people get into our buildings, they encounter barriers. Men også når folk kommer inn I våre bygg, så opplever de barrierer. For example, communication barriers, Det kan handle om kommunikasjon. inaccessible materials, Materiale som ikke tilgjengelig. the absence of alternative communication formats Fravær av alternative kommunikasjonsformat. like Braille For eksempel blindeskrift. or simplified language or pictures. Eller litt forenklet språk eller bilde. It's why I love the songbook. Det derfor jeg elsker denne sangboka vi har.
Yeah, Sharon and I think, are the only ones here who don't speak Norwegian. Jeg tror Sharon og meg de eneste som ikke snakker norsk. And yet we were able to participate in all of the worship. Og likevel så kan vi ta del i hele gudstjenesten. Because of thoughtful choices about music and pictures and motions. Fordi det gjennomtenkte valg med musikk og ord. But there are also support barriers. Men det jo støttebarrierer. So often we don't provide the support people need to participate in how we gather as a church. Ofte så prøver vi å gi støtte til, i forhold til hvordan vi møtes i kirka. It used to be that we thought about disability, it used to be that we thought about the problem, it used to be that we thought about disability as a problem with the person. Det pleide å være det at vi tenkte på funksjonshemming som et problem for den personen, eller utfordring med den personen. We think now that it's the problem with the environment. Nå tenker vi at det et problem med miljøet rundt. And the lack of supports. Og mangelen på støtte. What needs to be fixed is not the person. Det som trenger å endres og bli fikset, det ikke personen, but the environment. Men det miljøet. But an unwillingness to address those barriers reflects attitudinal barriers. Men en uvillighet til å adressere disse utfordringene, det viser holdningsmessige barrierer. Like the rest of society, som resten av samfunnet. People of faith also make false assumptions. Folk gjør gale antagelser. We also hold inaccurate stereotypes. Det unøyaktige stereotypier. We are also sometimes reluctant and hesitant. Noen ganger så nøler vi. I hear lots of church stories from parents. Jeg hører mange kirkehistorier fra foreldre. And they share examples of things that are said that reflect these attitudes. Og de deler ting som sagt som reflekterer disse holdningene. Things like, if Abel can't read, how could he be part of this class? Ting som hvis Abel ikke kan lese, hvordan kan han være del av denne klassen? Our church just isn't big enough to do disability ministry. Kirka vår rett og slett ikke stor nok til å ha arbeid for funksjonshemmede. Maybe your child would feel more comfortable at the church down the street. They do disability ministry. Kanskje barnet ditt ville føle seg mer komfortabel i kirka lenger ned i gata. De har arbeid for funksjonshemmede. Right. These statements reflect underlying attitudes about disability. Disse setningene viser underliggende holdninger om mennesker med funksjonshemninger. And of course there are also theological barriers. Og selvfølgelig er det også teologiske barrierer. Theological barriers that surround biblical understandings of disability issues. Teologiske barrierer som innebærer bibelske forståelse av forskjellige ting. They leave people feeling excluded or diminished. Og de får folk til å føle seg ekskludert og fornedret. I have a person I work with. Jeg har en person som jeg arbeider med. Who uses a wheelchair. Han bruker rullestol. And one of the first questions he's often asked when he visits a church. Og et av de første spørsmålene han spør når han kommer til en kirke. Is not what's your name. Ikke hva heter du? Or where do you live? Eller hvor bor du? But can we pray for your healing? Men kan vi be for at du skal bli frisk? For helbredelse. He'll often hear people say, if you had more faith. Han hører ofte at folk sier til han, hvis du bare hadde mer tro, you could be healed. Så kunne du bli helbredet. And then he says, og så sier han, if you had more faith, hvis du har mer tro, you could heal me. Så kan du helbrede meg. That's a whole nother. Sorry. I didn't write that down. Yeah. And then there's barriers of expectations. Så det forventningsbarrierer. And churches are really good at setting very tight definitions of behavior. Kirkene ganske gode til å sette tydelige grenser for hvordan man skal oppføre seg. Certain ways of behaving, certain things you should never do. Måte man skal oppføre seg, ting man ikke skal gjøre. But sometimes we define those expectations so narrowly. Men noen ganger så definerer vi disse forventningene så nært. That it excludes people. At det ekskluderer folk. So these are just some of the barriers that keep churches doing ministry apart from people with disabilities. Så dette bare noen av de barrierene som får folk til å holde seg vekke fra kirka.
And they each have different solutions. Og hver av de har forskjellige løsninger. It might be awareness activities. Det kan være aktiviteter som øker bevisstheten. Or renovations to your church buildings. Eller det kan være renovering av kirkebyggene. The introduction of accessible communication. Det kan være innføring av tilgjengelig kommunikasjon. Providing personal supports. Og gi personlig støtte. Transforming community attitudes. Ta og endre holdninger i fellesskapet. Doing deep theological work. Gjøre dypt teologisk arbeid. Or revisiting our behavioral expectations. Og se på nytt hvordan vi oppfører oss. Do any of your churches have things called cry rooms? Det noen av dere som har gråterom i kirkene? No, okay. We have, in some larger churches, little rooms with a window. I noen av de større kirkene så har vi rom med vindu. So that if someone has a baby that's very loud, så hvis noen har et barn som gråter mye, they can go into the room and still listen to the service and not disturb people. Så kan de gå inn i det rommet og fremdeles høre på gudstjenesten og ikke forstyrre folk. Pastor I know was concerned about the noise a man with autism made. Det var en prest som jeg kjenner som var redd for lyden eller bråket som en person med autist lagde. He suggested that he watch the service from the cry room. Han foreslo at autisten skulle være i gråterommet under gudstjenesten. That says something about expectations. Det sier noe om forventninger. So the disability ministry consultant said to the pastor, så en som rådgav presten om funksjonshemning, instead of having him go to the cry room, han sa i stedet for å få han til å gå til gråterommet, let's ask all of the people who can only worship in total silence, la oss spørre alle folkene som bare kan tilbe i total stillhet, to go to the cry room. om å gå inn i dette gråterommet. And everyone else who's okay with a little noise can stay out here. Og alle som klarer seg med litt lyd, de kan bare være her. It just flips expectations. Det snur litt på forventningene. Right. My point is we have to dismantle these barriers. Poenget at vi blir nødt til å fjerne disse barrierene, so that we can be a whole church. så at vi kan være en hel kirke. One of the starting points for churches is ministry to people with disabilities. Et av utgangspunktene handler om menighetsarbeid for folk. And as I mentioned earlier, there are 1 million Norwegians with various disabilities. Og som jeg sa tidligere, så det 1 million mennesker med funksjonshemming. But as was pointed out to me after that talk, Men som det ble sagt til meg etter den samtalen, almost everyone experiences disability at some point. så erfarer nesten alle sammen funksjonshemming på et eller annet tidspunkt. But it means when we think about our communities, there are lots of people with disabilities who live all throughout our cities. Men det betyr at når vi tenker på våre lokalsamfunn, så finnes det mennesker med funksjonshemninger overalt. What would it look like for the church Hva vil det se ut som hvis kirka to step into their lives gikk inn i livene deres and support them all throughout the week? og støtta de gjennom hele uka? Did you know there are 7 days in a week? Vet dere at det 7 dager i uka? It's absolutely true. Det helt sant. Yes. I checked every Norwegian Jeg calendar. har sjekket hver norske kalender. Every single one has 7 days. Hver av de har 7 dager. And then I checked the book of Og Genesis. så sjekket jeg første Mosebok. It also mentions 7 De days. snakker jo om 7 dager. So this is theologically true Så too, dette jo teologisk sannhet. right? My point is, there's many days in the week that we can meet real needs for people. Poenget mitt at det mange dager i uka der vi kan møte de virkelige behovene for folk. And most of our lives are spent outside of our church buildings. Og den største delen av livene våre det tilbringer vi utenfor kirkeveggene. I did the math Jeg har regnet på dette, because I'm a researcher. fordi at jeg er forsker. This is the percentage of time that most of us spend in this building, Dette den prosentdelen av tida som de fleste av oss er inne i kirka, unless you're a pastor. hvis ikke du er prest. And the rest of the time, we're living our lives in the community that surrounds the church. De fleste av oss lever i en samfunn som er utenfor kirka. That's where ministry happens in the lives of people with disabilities and their Og families. det der arbeidet for funksjonshemmede og deres familie må skje. What can we do to support people the other 6 days? Hva kan vi gjøre for å støtte folk de andre 6 dagene? Or as we say, after the benediction? Eller som vi sier, etter velsignelsen.
Let me share just a few examples of what churches in the United States are doing. La meg få vise litt av hva kirke i USA gjør. One area of impact they're having relates to employment. En av de tingene de gjør handler om arbeid. A good job is about much more than just a paycheck. En god jobb handler om mer enn å få en lønn. It gives us a sense of purpose. Det gir oss en følelse av mål. It gives us connections to other people in our community. Det gir forbindelse til andre mennesker i samfunnet. It gives us a valued role where we are making contributions. Det gir oss verdi der vi bidrar med noe. It leads to new friendships. Det gir nye vennskap. And it's a way we live out our calling, God's calling in our Og lives. det en måte der vi lever ut Guds kall i våre liv. But so many people with disabilities are not are not working in the community. Men så mange folk arbeider ikke i samfunnet. The employment rate in Norway for people without disabilities is 74%. Arbeidsraten for mennesker med funksjonshemming for 74%. For vanlige folk 74%. For Norwegians with disabilities, it's 44%. For mennesker med utviklingshemming funksjonshemming så det 44%. So how can we help more people with disabilities share their talents in the workplace? Så hvordan kan vi ta og hjelpe mennesker med funksjonshemming å få brukt livet sitt i en arbeidshverdag? We have been helping churches make connections to employment for their members with disabilities. Vi har hjulpet kirke til å være en bro inn i arbeidslivet. We call it the putting faith to work model. Vi kaller det å sette tro i arbeid-modellen. And you can learn more about it at our website. Og dere kan lære mer om det på websiden vår. The church comes around a person with a disability, Kirka kommer rundt en person med funksjonshemming. discovers their strengths and talents, Finner styrken og talentene. helps them figure out what God is calling them to do, Hjelper å finne ut hva Gud kaller den personen til å gjøre. and then begins to network through their church and through their community Og så det et nettverk gjennom kirka og samfunnet to find a workplace that needs those strengths and talents. som kan finne et arbeidssted som kan bruke disse styrkene og talentene. And then they connect people to jobs. Og så kobler de folk til arbeid. There's a service system that helps people get jobs, Dette et system som hjelper folk til å få jobb. but they're not always great at helping people find jobs that match their strengths and calling and identity. Men det ikke alltid de hjelper de til å finne jobber som matcher deres kall, identitet og styrke. And so churches in the US are beginning to help with that. Så nå begynner kirke i USA med å hjelpe med dette. They create things called visual resumes you can see. De lager noe som et sånn visuell CV, They highlight what people's strengths and needs are, der de viser styrke til disse folkene. and then they share that throughout the congregation, Så deler de det i menigheten. asking who works in a place Og de spør hvem er det som arbeider et sted that could use someone with those strengths Som kan and talents. som kan trenge noen med disse styrkene og talentene. And churches are filled with people who love God, Og kirkene er fylt av folk som elsker Gud. but they're also filled with people who work all around the community. Men de er også fylt av folk som arbeider overalt i samfunnet. And so when they know someone personally and know their strengths, Så når de kjenner noen personlig og vet om deres styrke, they can help make those connections to jobs. så kan de hjelpe å lage forbindelse inn til arbeid. We've been working with 20 churches in Tennessee, Vi har arbeidet med 20 kirker i Tennessee, and 60 people with Down syndrome and autism got jobs through these churches. og 60 personer med Down syndrom og autisme fikk jobb gjennom dette programmet. Another area that you can have an impact Et annet område som det går an å ha påvirkning på, relates to supporting families. handler om å støtte familie. Did you hear the stories of the parents yesterday? Hørte dere historien til foreldrene i går? Stories of great love for their children, Historie om stor kjærlighet for deres barn. and sometimes stories of great loneliness or isolation. Og noen ganger historie om stor ensomhet og isolasjon. A great need, like all of us, for connections to other people Et stort behov for forbindelse til andre folk. and support as they support in the challenges of raising a child with a disability. Og støtte med utfordringene det er å oppdra et barn med funksjonshemming. So churches throughout the United States are beginning to address that need. Så kirke over hele USA har begynt å adressere dette behovet. They're organizing something called respite care.
De organiserer noe som vi kaller for pusteromsomsorg. It's just a break for families. Det bare en pause for familie. It might be an evening once a week or once a month Det kan være en kveld i uka eller i måneden where they can bring their children with disabilities to some activity at the church. som de kan ta med barna med funksjonshemming til en eller annen aktivitet i kirka. And then those parents can go run errands, Så kan foreldrene gå og gjøre ærend. go shopping, De kan gå og handle. go on a date with their spouse, De kan gå på date med ektefellen. or just rest. Eller bare slappe av. For families who are exhausted from all of the challenges of raising a child, For familier som utslitt av alle utfordringene med å oppdra it et can be a barn, very powerful ministry. så kan det være et skikkelig viktig og sterkt tjeneste. And I understand the situations that are different across our countries. Jeg forstår at situasjonen litt forskjellig i våre land. But so many families are craving that kind of, desiring that kind of rest. Men så mange mennesker lengter etter den typen hvile. There's a church in Wisconsin Det en kirke i Wisconsin that every year on the wedding anniversary of parents, som hvert år på bryllupsdagen til foreldrene, parents who have children with disabilities, altså foreldre som har barn med funksjonshemminger, they organize overnight care for their child, så organiserer de overnattingsomsorg for barnet. and they buy those parents a nice hotel room somewhere else Og de kjøper hotellrom til disse foreldrene et annet sted. to go out, celebrate their anniversary, Så de kan gå ut og feire deres bryllupsdag. have a meal, Ha et måltid and just be together. og bare være sammen. For many of those families, that's the one day a year where they're able to have that date with their spouse. For mange av disse familiene så dette den eneste dagen i året der de har mulighet til å være sammen med ektefellen på den måten. That's a powerful gesture. Det et utrolig sterkt. And finally, there's the area of friendships. Og til slutt så handler det om vennskap. Having someone who remembers when your birthday is. Å ha noen som husker når du har bursdag. Someone who invites you over for a meal. Noen som inviterer deg for et måltid. Someone who calls you up just to see how your day is going. Noen som ringer deg bare for å spørre hvordan dagen din har vært. Someone who misses you when you're not there. Noen som savner deg når ikke du er der. We were made for relationships. Vi ble skapt for relasjoner. And as you heard last night, Og som dere hørte i går kveld, Monday through Saturday can be very lonely for many people with disabilities. mandag til lørdag kan være veldig ensom for mennesker med And funksjonshemming. that's something that churches can do something about. Og det noe kirka kan gjøre noe med. Inviting someone for a meal, Invitere noen til et sharing a måltid. cup of coffee, Dele en kopp kaffe. inviting them over to watch a favorite show, Invitere de for å se et TV-show. to cheer for a favorite sports For team, å heie for et favorittsportslag. to just run errands together. Eller bare gjøre ærend sammen. Ordinary things that Van- everyone knows how to do Vanlige ting som alle vet hvordan en gjør. can be powerful for people with disabilities Kan være utrolig viktig for folk med funksjonshemming. who are so often surrounded by service systems, Som så ofte er omringet av servicesystemet, but not always by men friendships. ikke av vennskap. We know some churches that make this a formal ministry, Vi vet om noen kirker som gjør dette som en organisert, formell aktivitet. and others who just do it naturally. Andre som bare gjør det helt naturlig. There are lots of other ways to do ministry to people with disabilities. Det er mange andre måter å ha menighetsarbeid for mennesker med Churches are funksjonshemming. addressing transportation needs and housing needs. Folk snakker om transportbehov, om husbehov. They're using lots of creative approaches. De bruker mange kreative tilnærminger. But meeting people's deepest needs Men det å møte menneskets dypeste behov cannot be accomplished in the absence of personal kan relationships. ikke oppnås uten at det er personlige relasjoner. So this is where ministry among people with disabilities is so important. Og det her menighetsarbeid blant mennesker med funksjonshemming er så viktig. This is where it's important to extend new invitations, Dette er viktig der vi kan invitere nye, eller sende nye to invitasjoner widen your welcome, for å gjøre velkomsten litt videre and bring new people into the life of your church. og bringe nye folk inn i kirkas liv. That's ministry among people with disabilities. Det er menighetsarbeid blant mennesker med funksjonshemming. And I would argue that moving in this direction is not optional. Og jeg vil påstå at å gå i denne retningen, det er ikke noe som en kan velge. I'm not a theologian, Jeg er ikke en teolog, but every time I read the scriptures, men hver gang jeg leser Bibelen, I see God's word
filled with calls to do this. så ser jeg Guds ord som fylt med kall om å gjøre dette. To recognize the image of God in every single person. Til å se Guds bilde i hver enkelt person. To welcome the stranger into community. Til å ønske en fremmed velkommen inn i fellesskapet. To invite people who are overlooked. Til å invitere folk som oversett. To move people who are at the margins of society right into the center. Og flytte de som på ytterkanten inn mot sentrum. To break down any barrier to Jesus. Og bryte ned enhver barriere til Jesus. To turn upside down all of our societal hierarchies. Og snu opp ned på alle våre hierarkier i samfunnet. And to see people that the world sees as expendable. Og se folk som samfunnet ses på unnværlige. As absolutely indispensable. Som fullstendig uunnværlige. And most of all to love one another deeply. Og mest av alt å elske hverandre dypt. Right. Amidst all of the verses that address our calls to welcome and love. I alle disse versene som oppfordrer oss til å ønske velkommen og til å elske. I've never seen the phrase except for people with disabilities. Så har jeg aldri sett setninger unntatt for folk med funksjonshemminger. So welcoming people with disabilities may require us to do some things a little bit differently. Så det å ønske folk med funksjonshemming velkommen krever kanskje at vi må gjøre ting litt annerledes. We may want to explore some new ways of worshiping. Vi må kanskje sjekke ut nye måter å ha gudstjeneste på. New ways of singing. Nye måter å synge på. New ways of praying. Nye måter å be på. New ways of gathering together. Nye måter å samles på. That make participation possible. Som gjør at deltakelse blir mulig. We have seen a lot of examples of that in this workshop, in this conference. Vi har sett mange eksempler på det på denne konferansen. There are many old traditions we might want to bring back. Det mange gamle tradisjoner som vi kanskje ønsker å bringe tilbake. Relying less on just the written and spoken word. Men stole mindre på det som skrevet og det som blir sagt. And supplementing with sights and sounds. Og supplementere med det vi kan se og lyde. With drama and dance. Med drama og dans. I'm not going to dance. Jeg skal ikke danse. But with movement and music. Men med bevegelse og musikk. And colors and tastes. Og farge og smake. What's interesting is that as we try to be more welcoming to people with disabilities, det som interessant at når vi prøver å være mer åpne mot mennesker som har funksjonshemming, we end up being more welcoming to lots of people. Så ender vi opp med å bli mer åpne for mange folk. I met a pastor in Michigan. Jeg møtte en pastor i Michigan. He and another family adopted 7 children with disabilities. Han og en annen adopterte 7 barn med funksjonshemming. He asked the pastor if they could make some changes to the worship service. De spurte pastoren om de kunne gjøre noen endringer i gudstjenesten. To allow a little more movement and participation. For å tillate litt mer bevegelse og deltakelse. The pastor said, pastoren sa hva? We have lots of people who like the traditions the way we always do things. Vi har mange folk som liker tradisjonen sånn som vi alltid pleier å gjøre ting. But if you'd like, men hvis du vil, you can use the space in the basement. Så kan dere bruke den plassen vi har i kjelleren. Like the fellowship